Robert Grizzly Stockson. Hei, unge mann. Du klar? Ja, jeg tror jeg klar. Ja, da skal vi se. De har jo møtt oss tidligere, og det ingen enkel motstander å møte Veim, altså. Nei, det er ganske sikker på du ikke ser lett på. Det kan veldig seriøst. Ja, og det skjønner jeg hvorfor. Men du er selv mange ganger norgesmester, tyngste mester, og er jo utrolig sterk og kjent selv, så trenger egentlig ikke noe mer prestasjon, men lykke til. Takk og takk. Ja, bare ta plass. Så har vi Frode. Han møtte jo Darius i stad, og nå skal han da bryte i høyre med selveste Robert Stockson. Frode Veim Haugland, velkommen tilbake. Ok, dette er en kamp mange har gledet seg til. Når jeg ser på størrelsen, så håper jeg litt på deg. Ja, det gjør jeg også. Men jeg skjønner ikke hvordan det kan gå. Så vi får se om du klarer deg nå, din luring. Ja. Lykke til til begge to. Hva tror du? Tror du Frode er nok toppen til å utligne vektforskjellen? Veldig, veldig spennende. Veldig spennende, Pelle. Det er vanskelig å si. Veldig usikker, men Frode er stor og sterk, brutal bryter. Dette blir utrolig spennende å se. To meriterte brytere, lang erfaring begge to. Begge prøver å ta et lite grep her før dommer korrigerer det. Hva tror du, Pelle? Hvis vi skal kolde. Jeg synes det er vanskelig å bette mot Robert med såpass stor vektforskjell, men jeg er litt usikker på hvor god form han er. Jeg er også usikker på hvordan Unna Frode er sin egen toppform. Climbing. Ja. Start again. Again. Grepet her nå. Nå litt psykisk spill på gang. Come on, guys. Smilet på plass. Open up, open up. Smilet alltid open. På plass. Alltid på plass hos Frode. Ok. The shoulder back a little. This? Yeah. Det er sikkert to litt spente utøvere selv nå, som center scale. Gleder seg til å kjenne. Kjenne hvordan man ligger an. Don't climb over the thumb. Ready? Boom! Why? Wait. Frode, vet han å få en god start. Være raskt ute. Begge to viser frem litt sin egne sykler her nå. For å sykle han litt ut. Disse to er såpass rutinerte at det... Sist gang jeg så Robert brøt, var vel faktisk på fe for å vente mot Devon. Devon, ja. Okay. Gjorde seg ikke bort der. Nei, det sier litt, om hvor mye kraft han klarer å generere. Don't close your thumb. Får vi se om gutta kommer i gang. Don't close your thumb. Close your thumbs. Wait for the command. Ready? Go! Da går vi i strapsa. Etter her, da får vi se styrkeforholdet. Let's go. Hvem har fordelen av den? Hello. Frode, for å si noe. Men jeg vet ikke. Jeg vet ikke for det. Hva tror du? Robert har fordelen av den, tror jeg. Ok. Ja. Han bruker store, sterke ryggen sin, kanskje litt større grad. Ok. Spennende å se. Jeg tror det blir en krig i senter. Får vi se. Open. Vi vet jo hvertfall at Frode er ikke den som gir seg. Men det tror jeg ikke Robert gjør heller. Får vi se. Take the back. Okay. The shoulder back. The shoulder back. Close your thumbs. Elbows on the pads. Wait for my command. It's okay. Wait for my command. Shoulders. Elbows on the pad. Ready? Go!
Stopp. Vi ser Frode klare å sette det første hitet til Robert når han kommer opp på min presse der så mange kilo trykk. Det blir for mye power. Det blir for mye power. Det begge utøvere brutale krefter I sving på det bordet her nå. Ja. You said small elbow fault, okay? No. Ja, dette ganske brutalt, faktisk. Her det mye mye styrke. Okay. Det ble opptatt en feil. Jeg fikk ikke jeg. Det fikk faktisk ikke jeg med meg. This is it's a rematch again. Men det fortsatt 0-0 da. Ja. Ok. More. Vi ser om Frode lagt det nok, og man klarer å justere. Mm. Ok. Forløpig det vel 0-0-19 fordel, Saxton. Ja, det mange som ser første runden her, så overvisten ut. Here. Good. Center's good. Close your thumbs. Wait for my command. Shoulders. Ready? Go! One runner here. Rode inn I uken, men så kommer Saks inn I presset igjen. Første hitte. Stop. Contact. One fall. Yeah. One fall. Second fall. Oh, it was a run. So one fall. Don't touch your shoulders here. Okay. Okay. Robert, tror du ble dømt en older fight? Right? Ja. Da fikk en two running foul, så en foul. Again, so you got one foul. Okay. You ready? Yep. Open up your hands. Open. Så Frode var litt åpnet opp han nede der. Ikke gjort fingers nede I lomma der for Robert å avslutte det. Okay. Close the thumbs. Ready? Go! One runner here again. Runner på Frode. It's down. Stop. Ja, på Frode match 1. Jeg synes det for Robert en match 1, men Frode kjemper bra. Veldig. Vi vet jo det at utholdenheten til Frode verdensklasse. Skal dommerne konferere litt, får vi se hva de kommer frem til. Jeg tror for hver nye restart så det fordel Frode. Det jo som gutta selv sa nå, at man blir litt utmattet når man må bryte såpass mye for å få en eventuelt 1-0-seier I første. Ja, men det klart at det jo ekstra frustrerende når du står med et utholdenhetsmaskin som Haugland på den andre siden av bordet, som kjent verden over I håndbakkmiljøene for utholdenheten sin, blir jo kalt relentless. Ja, ja. Så det jo faktisk her, som dommeren sier, at det rematch på nytt. Så det vil si at det fortsatt 0-0. 0-0. Så jeg forstod det riktig nå. Det riktig. Tredje forsøk. 0-0 og begge utøvere. Allerede ganske... Det var ganske bra, så langt. First round. Dette kan bli en ordentlig deilig sliten match. Det blir det, kan vi vel si. Allerede. Lov godt for afterpull her. You got one fall. Okay. Open up. Ja, begge disse to får vel... Nå hender det seg I afterpullen. Okay. Testa seg litt. Don't close your thumbs. Shoulders. Shoulder? Yeah, shoulders good. Close your thumbs. Cupping. Yeah. Don't cup. Good. Ready? Go! Stop. Nå da.
Topp. Gikk Robert med et flott mur, men gikk på utsiden I stedet, og topprollet hos Frode. God justering. Og det en allsidighet som nå viser seg på det nivået her. Mm. Til begge utøvere kjenner det ganske bra allerede. Ja. Mye pump I de underarmene her nå. En ganske lang første runde. Frode vil ha Robert ut så raskt som mulig. Han vet at utholdenheten hans til hans fordel. Mm. Mm. Straps, no? Straps. Vi har sett flere Straps. Legendariske matcher med Frode I disse supermatchene, hvor han gjerne ned 2-0, men klarer å stoppe matchen og komme tilbake. Klart tilbake. Ja. Da velger de å gå rett I straps på runde 2. Let go a little bit. Okay. Får vi se. Put the elbow. Okay? Yeah. Okay. Good. Yep. Don't close your hands. Ah, okay. Yeah. So that's what. Okay. Automatic. Yeah. That's it. Automatic again. Okay. The shoulder back. The shoulder. Thumbs covered. Yeah. Both of you. Yeah. Okay. Wait for the command. Is that? Elbows on the pad. Robert velger den. Go! Han prøver å komme på utsiden igjen. Ser vi Frode? Ja, ser vi en av de vante posisjonene til Frode, som ser helt insane ut, spør du meg. Vi inne I et press. Så får vi se nå. Vi ser presset så heftig at Robert... Han skjelver for å holde igjen. Det vanvittig. Utrolig sterkt av Frode. Vanvittig. Utrolig kult å se på. Der det litt albusyrke. Ja, det helt... Som det helt, gjør at... Vanvittig posisjon. Og hvilken kraft han klarer å generere derfra. Ja. Det hadde vært noe for oss å prøve på, Thomas. Ja, det hadde det. Det hadde fort blitt et par armbrud, det. Fort brekte et par bein, da. Mye arm og bein, hadde jeg på armer, ja. Neida, det er to maskiner på bordet her nå. Ja. Men det begynner med de også, og det det som litt gøy med håndbakken og utviklingen vi har nå I Norge, at det jo veldig mange som... har fått øynene opp for sporten. Absolutt. Det er kult. Vi ser jo det at rekrutteringen og inngangen til klubbene blir større og større. Flere og flere juniorer også som ønsker å teste håndbak, og det jo selvfølgelig utrolig, utrolig gøy. Veldig artig. Da jo nettopp den type utøvere som står på bordet nå, man gjerne ser opp til, og en eller annen gang kunne prøve å måle kreftet mot. Mm. Kommer det et generasjonsskifte da, til syvende og sist, så det ungdommen som kommer opp som tar over og blir de sterkeste. Det jo sånn okay. Gangen det. Det det. Don't close your hands. Don't close your fingers. Så vi se, runde 3. Okay. 1-1. Ja, så vel ut som at Robert prøvde okay. å komme på utsiden igjen, men da møtt av... Møtt av Frode, så får vi se om han heller prøver å komme litt mer på innsiden. Go! Nei, ser ut som han gjør den samme veien. Da det...
får åpnet Frode litt mer nå. Men her kommer dette helt spesielle presset til Frode inn igjen. Kommer han seg fra ovenpå for åpnet biceps. Det var vel en eller annen foul. Så ut som han ble den feil der, ja. Da vel en restart på runde tre. Rematch in his traps. Rematch in his traps. He was off here. Was er nog boven? Hè? Rematch on the third round. Nah, one. I Hva tror du? Oppdatering på favoritt? Det mange matcher nå, men fortsatt 1-1. Fortsatt 1-1, så derfor så det... Begynner pendelen å svinge Frodes vei med utholdenheten hans. Samtidig så ser vi jo... Shoulders. ...holde styrken også til Robert. Absolutt. Han gikk ned i presset der. De hadde en running foul. Så... Veldig vanskelig å spå. Now close the thumbs. Tror det blir jant hele veien. Wait for my command. Elbows on the pad. Så så Frode griper litt høyere nå. Go! Ja! Se, der får Lofstrøm, har vi 2-1. Frode bare gliser. Fortsatt ikke blir, så vil si at det blir vel 2-2. Neste runde. Det fantastisk med sånne utøvere som veldig, kan vinne og tape med et smil hver eneste gang. Ser på siden av Frode melder at han er liker så bedre på den ene siden. Mm. Det er den siden han skal på nå, er det ikke det? Best på den siden, ja. Litt i forhold til grep, var det det? I forhold til bøkkeren da, på Reima. På Reima, ja. Vi får se nå om han klarer å komme tilbake enda en gang, at vi får en 2-2-match og en avgjørende femte runde. Det ville vært en jeg kaller det. 2-2. Fantastisk avslutning på en nydelig dag med Berserker håndbakmatcher. Absolutt, absolutt. Vi må igjen skryte av Isak som har klart å sette sammen utøvere som har vært jevne, vært mye gode kamper, synes jeg. Spennende kamper hele veien. Egentlig alle kamper har vært jevne og fine. Er det noen kamper du vil trekke fram, eller? Er det noen du spesielt synes har vært gode? Jeg synes jo Haugland Darius var en veldig kul kamp. Jeg må også si at måten Sjødin sto frem på mot kampen mot Øyvind var gøy å se på. Også en morsom kamp. Veldig. Og så synes jeg også kampen til Bolland mot Gravdal var en ordentlig god slitematch som var gøy å se. Jeg kunne tippet begge veier. Samtidig Bakka og Adam også. Det var jo en jevn og fin kamp. Absolutt. Kunne gått begge veier egentlig. Så all in all, veldig mye bra kamper. Ja, utrolig bra event. Vi håper jo det blir flere av disse. Dette er den første av forhåpentligvis mange. Så får vi se her nå om vi får en avgjørelse nå av Robert, eller om Frode stopper det. Frode klarer å komme tilbake igjen. Nå er det Robert som har bøkkeren på sin side. Skal vi se om Frode klarer å utnytte det. Go! Da ser vi Robert på ut, men Frode stopper. Mister hånda, men han er vant til å bryte uten hånda. Veldig kjent posisjon for han. Se om han klarer å presse over. Der kommer han over, og der styrken kommer igjen og får Robert og klarer å dra det unna. Men igjen. Veldig, veldig god kamp. Veldig spennende match. Og her har de jo brytet i effekt en 7-8 runder. Så vi får starte med Frode. Du vet at han der har tredjeplass i heavyweight i senior, altså VM. Han har faktisk tredjeplass i serien. Spørk av plassen han fikk i NM år etterpå. Kanskje da. Men stemmer det at du har bronsje i EM i senior? Ja. Ja, og det jager meg ikke noe kjemsla deler, og dere er fantastiske utøvere begge to. Men i dag tok Robert lengste strå. I dag var han største mann. Ja, sist du har tatt noen ganger du også da. Ja,
var det like milepæl, var det til å... Det fantastisk moro å se på dere, og det virkelig stort nivå over dere to, og gratulerer med seieren, og til deg også en fantastisk kamp. Takk for det. Gi deg en stor applaus. Da kan jeg jo bare nevne det, Robert. Du sa ikke hjem og spise gulrøtter nå, vel? Nei, det blir jo ikke det. Nei, det blir å være her ditt. Det blir det. Ja. Da vil jeg gjerne... Vi skal jo ha noe afterpull, men er du klar for det da? Ja, kjører på. Eller er beidet så bein så hard at ikke du... Neida, det går ned. Ja. Jeg kan jo nevne en ting, Robert, helt til slutt. Du vet det at i dag så var jo jeg reserve i alle kampene. Jeg litt glad at Frode Weim ikke trakk seg, altså. For ellers måtte jeg faktisk møtt deg. Ja, ja. Så det var jo derfor jeg måtte gå mot Bjarne, for jeg tok en sånn kjekkass for et halvt år siden, litt sånn småfull at jeg er reserve i alle kampene, uansett størrelse. Og det var jo ikke så lurt, da. Nei, men bro, til meg før du svinsøkt, så kunne det bli bra, det. Ja, da. Men nå var heldigvis ikke Frode sjuk, da, så det gikk bra. Nei, jeg hadde gledet meg til kampen mot meg. Så. Ja, det jo... Og Darius synes jeg faktisk gjorde en veldig bra innsats mot Weim Hano i venstre. Hjertelig takk. Får den nå igjen, jeg vet ikke. Ja, da får du gi en god applaus til Snakson. Han tok den siste kampen.